og velkommen til Høgskolen i Molde. Mitt navn er Ingvild, og dette er Kenneth. Og vi er begge 22 år og fra Bergen, og har studert bachelor i logistikk ved Høgskolen i Molde. Og nå har jeg gått videre til master, mens Kenneth har fått seg jobb. Og i denne videoen skal vi fortelle deg mer om Høgskolen i Molde, om hvorfor vi valgte å studere her, og hvordan det er å være student i Molde. Og hvis du lurer på noe mer etter du har sett denne videoen, så kan du være med på videosamtalen med oss eller chattene med oss. Det er ikke sikkert at dere har hørt om Høgskolen i Molde, at det faktisk finnes et campus både i Molde og Kristiansund. Men Høgskolen i Molde tilbyr ulike studier, fra bachelorstudier til årsstudier, til masterstudier og doktorgradsstudier. Og for øyeblikket er vi ca. 3000 studenter, hvor 250 av dette er internasjonale. Høgskolen i Molde er faktisk den eneste vitenskapelige høyskolen i logistikk i Norge. Og det vil si at vi spesialiserer oss innenfor området, og vi er kanskje en av de beste i Europa, og i hvert fall i Norge. Her er en oversikt over studieområdene vi har ved Høgskolen i Molde. Etter fullført videregående skole med generell studiekompetanse har dere mulighet til å søke på årsstudium eller bachelorstudie. Det eneste kravet dere trenger er et godkjent vitnemål, hvor sykepleier har litt spesielle krav. Høgskolen i Molde er som sagt den eneste vitenskapelige høyskolen i logistikk i Norge. Og logistikk handler om å finne de smarte løsningene, sånn at bedrifter kan spare penger og gjøre ting mer miljøvennlig. Effektive løsninger gir konkurransefortrinn og er viktig for å møte de klimautfordringene vi står overfor i dag. Vi har jo begge studert logistikk, Ingvild, og vi har studert det mest generelle, som er logistikk og supply chain management, som er flyten av varetjenester. Dette handler om at vi skal styre flyten fra A til B. Det kan være pengestrøm, det kan være vareflyt, det kan være informasjonsflyt, det kan være mennesker. Så vi kan egentlig jobbe innenfor alt. Og Ingvild, du skal jo studere videre på master, og jeg har fått meg jobb på Svevi. Ingvild, vi har jo studert ganske mye IT i bachelorgraden vår. Ja, det har vi, så vi kunne jo egentlig tatt et IT-studie også. For i dagens samfunn så blir det mer og mer digitalisert, og det fører til at vi trenger flere personer med IT-kunnskap. Og IT-kompetanse det er derfor veldig viktig på mange arbeidsplasser, og en person med IT-kompetanse blir ofte en nøkkelperson. På Høgskolen i Molde så kan du studere IT både på skolen og som nattstudent og ta det over natt. Og Høgskolen i Molde tilbyr både årsstudium og bachelorstudie innenfor IT. Men Kenneth, du er jo tennistrener, så et studie innen treningsledelse hadde jo kanskje vært noe for deg. Ja. Det som er så spennende er at Høgskolen i Molde vi tilbyr utdanninger til utøvere og leder i en idrett. Vi har årsstudium, bachelorstudium og masterstudium innenfor sport. Og i årsstudium så er det sport adventure. Dette kan sammenlignes som folkehøyskole, bare at det er med studiepoeng. Og bachelorstudiet er sport management, som er lederutdanning innenfor idretter. Våre studenter får jobbe i ulike idrettsgrener som daglig leder, trener, spiller og utvikler, og mange andre stillinger. Høgskolen i Molde er kjent for sine lederutdanninger, og det er alltid behov for noen som forstår økonomi. Og vi tilbyr alt fra innføringsstudier i bedriftsøkonomi til siviløkonomutdanning. Økonomi- og administrasjonsbacheloren er kanskje en av de mest allsidige bachelorgradene vi tilbyr her ved Høgskolen i Molde. Den gir deg en bred og solid utdanning med mange muligheter innenfor studier og videre jobb. Og ved en fullført bachelor så har du også mulighet til å ta siviløkonomtittel ved en mastergrad. Nå har vi jo ramset opp både økonomi, sport og logistikk, så nå tenker jeg at jeg skal snakke litt om juss og samfunnsfag. De fleste bedrifter og arbeidsplasser er jo opptatt av å få det beste ut av hvert enkelt medarbeider. Så noen skal være god på det ene og som logistikk, noen skal være god på innkjøp, andre på økonomi. Så nå trenger vi noen som er god på lovverket. Så innen juss og samfunnsfag gir vi gode kunnskap til de som skal lede andre mennesker. De som skal jobbe innen personalavdelinger, som skal tilsette folk, eller som skal utvikle arbeidsplassen og legge strategier for fremtiden. Fra høsten av så tilbyr vi et helt nytt studie innen bachelor, som er rettsvitenskap i Molde, og et nytt årsstudium i juss og økonomi i Kristiansund.
Og det jeg kan presisere er at rettsstudiet i rettsvitenskap er en start på din advokatdrøm. Ingvild, nå kommer et spørsmål til deg. Hva er det yrket vi har trengt mest i 2020? Jo, det er jo selvfølgelig yrket innenfor helsesektoren. Og her ved Høgskolen Molde så tilbyr vi både utdanning innenfor sykepleie og vernepleie, både i Molde og Kristiansund. Og de er kjent for god kvalitet i både teori- og praksisundervisning, tett oppfølging av studenter og gode praksisplasser. Og hvis du skal søke på sykepleie, så må du være obs på at det er et karakterkrav i norsk og matte. Nå har vi snakket om alle studieretningene som Høgskolen Molde tilbyr. Så nå skal vi faktisk snakke om det gøye. Absolutt, ja. Så Høgskolen i Molde, de tilbyr utplassering i bedrift. Dette er jo tilrettelagt for studentenes fremtid, for å bli bedre kjent med næringslivet. Og sykepleie og vernepleie har utplassering i alle tre årene, mens logistikk, økonomi og juss og sport kan velge utplassering i ett av semestrene. Og her får studentene jobbe med reelle problemstillinger med god oppfølging. Kanskje finner du din fremtidige arbeidsgiver og din fremtidige arbeidsplass. Men Kenneth, det er også mulighet til å dra på utveksling til utlandet. Og alle studentene ved Høgskolen Molde som tar en bachelorgrad, de får tilbudet om å dra på utveksling med en av de mange samarbeidsuniversitetene vi har. Så vi har avtaler med universiteter i alle verdensdeler. Jeg for eksempel dro til Australia, som var veldig tropisk. Ja. Et opphold i utlandet, det vil gi deg opplevelser og kunnskap for du vil ha for livet, og du lærer både språk og andres kulturer. Under koronatiden så har vi fått vite at man ikke kan dra på skolen, men Høgskolen Molde var rustet til dette her. Vi har jo vår egen plattform som heter HiMoldeX. Her kan du se på forelesninger eller ta opp forelesninger som du synes var vanskelig. Og vi har et årsstudium i IT som ligger i sin helhet på HiMoldeX og følger seg studenter over hele landet. Ingvild, du som er så aktiv her i studentmiljøet i Molde, hva er det du gjør på fritiden? Jo, jeg er med i masse utvalg og er med og arrangerer masse kjekke aktiviteter for studentene. Spesielt nå i korona så har vi hatt fokus på å skape trygge møteplasser. Og så er jeg glad i fjell og natur og fjord og fjell, ja. Molde er jo selvfølgelig omringet av fantastisk natur. Men Kenneth, du er jo mye på skolen, og hva er det du synes er spesielt bra med Høgskolen Molde? Jo, Høgskolen Molde er jo det eneste i Norge som er vitenskapelig høgskole innenfor logistikk. Og som meg så ble jeg anbefalt logistikklinje, og da var det egentlig ganske enkelt valg. Da var det rett opp til Molde. Som sagt, jeg er en person som liker å planlegge, liker å ha struktur, liker å sjefe litt rundt, som vi sier. Og derfor synes jeg at dette her var det perfekte studiet for meg. Og i tillegg så er det kun 3000 studenter her på skolen, så man finner fort til rette sin plass. Men det er lett å ta en del av samfunnet, det er lett å gjøre sine gøye ting da. Ja. Man forsvinner på en måte ikke i mengden, sånn, så vi kan ikke større studieplasser. Så da er det bare å anbefale alle til å søke studieplass ved Høgskolen Molde. Og søknadsfristen er 15. april, sånn som ved andre studiesteder. Og hvis du lurer på noe mer eller trenger noe mer informasjon, så kan du sjekke ut nettsidene våre himolde.no. Eller sende oss en melding i chatten, eller delta på en videosamtale sammen med oss. Da håper jeg at jeg ser deg til neste år her ved Høgskolen Molde. Yes.